Rundt 100 parlamentsmedlemmer har allerede signalisert at de ikke kommer til å ta gjenvalg ved neste parlamentsvalg, som da kommer i løpet av året. Hovedparten av dem er konservative parlamentsmedlemmer, og blant dem er Theresa May, den tidligere statsministeren. Og går det som meningsmålingene tyder på, og de konservative kommer til å gjøre et svært dårlig valg, så er det også mange prominente konservative politikere som kommer til å miste sitt sete. Velkommen til en ny episode av Pod Britannia. Vi skal snakke om hva det betyr at så mange gir seg, og skal også snakke litt om noen sterke damer som nå forlater underhuset. Jeg heter Trine Andersen, og med meg her i dag så har jeg min gode kollega Øyvind Brattberg. We shall never surrender. The pride in who we are is not a part of our past. It defines our present and our future. The people of Scotland have spoken. England, Scotland, Wales, Northern Ireland, together, taking us forward, unleashing the potential of the whole country. Order! Ja, Øyvind, cirka 100 har altså signalisert til nå at de vil forlate underhuset ved neste valg. De tar altså ikke gjenvalg. Og grunnen kan jo være så mange, det kan jo være alder, det kan være at de nå ser at det går mot et tap for de konservative uansett, slik at de vil miste setet sitt og kanskje være litt føre var. Men du kan sikkert si litt historisk om dette her, for er dette noe som vi ser hver gang vi ser at det er slutten på en æra og det går mot regjeringsskiftet i Storbritannia? Ja, det er jo et gjenkjennelig mønster og et fascinerende tema også. Vi kjenner jo fra, her hjemme fra Stortinget også at det er en større diskusjon på vei mot et stortingsvalg hvorvidt representanter ønsker gjenvalg, om de skal være med videre, og kanskje er man ekstra opptatt av det hvis man forventer et regjeringsskifte. I Storbritannia så blir alt dette ganske tilspisset, og det har dels å gjøre med at systemet er veldig personorientert i utgangspunktet. Man kan ikke stå i skjul på noen partiliste, det er på et vis en alt eller ingenting situasjon i den enkelte valgkrets. Man har altså en kandidat som skal velges fra hver valgkrets, så skal det konservative partiet være representert, så er det enten den gamle eller den nykommer, kan man si, så det er rettet sterkt mot den enkelte personen. Den andre grunnen til at det er noe annerledes enn fra Norge er at et parlamentssete er alt eller ingenting for en politiker som sådan. Det vil si at hvis du ønsker noen befatning med en regjering, så må du først være parlamentsmedlem, med mindre du går via House of Lords, som er en slags plan B, men for de aller, aller fleste så handler det om å være valgt hvis man skal ha noe med regjering å gjøre. Så en politisk karriere, den bunner i parlamentsrepresentasjon. Så det er et stort og viktig valg, en stor og viktig beslutning om man faktisk skal være med eller ei. Og i dagens situasjon, her vi nå står i 2024, så ligger det jo en forventning om at man vel har kommet til slutten på en lengre regjeringstid for en del av de konservative parlamentsmedlemmene, som da dels kan se sin egen valgbarhet truet, fordi partiet mister oppslutning, og det står en Labour-rival, eller en liberaldemokratisk rival, og vil kjempe mot dem i den aktuelle valgkretsen. Og så er det i tillegg sånn at hvis partiet går ut av regjering og skal være i opposisjon en stund, så vil det kanskje også være mindre attraktivt, og tiden kan være inne for å forlate skuta. Så det kan være flere grunner til å velge nærmeste utgangsdør for et konservativt parlamentsmedlem her man nå står. Og bak det hele ligger selvfølgelig også en tanke om at det finnes for mange da, mer i livet enn det politiske, og hvis man ønsker å gjøre noe annet, så er kanskje tiden inne nå. Men kan det også føre til at det blir et enda dårligere valgresultat for de konservative? Vi snakker jo hele tiden her om enkeltpersonskretser, ikke sant? Where a winner takes it all. Og folk som Theresa May for eksempel har jo en veldig trygg, hadde et flertall på, jeg tror vel over 20 000, så jeg ikke husker helt feil. Og det skal jo finnes en ny kandidat der som da kanskje ikke er, som selvfølgelig ikke er så kjent og så populær som Theresa May. Kan det føre til at det blir tap i flere kretser for de konservative når kjente personer trekker seg? Det er et kjempeinteressant spørsmål. Det som britene kaller for the power of incumbency, altså det at man har en egenvekt, en tyngde fordi man er et
etablert navn, en sterk politiker gjennom mange år, det er klart at det har betydning, i alle fall hvis vedkommende respektert og anerkjent. Det kan i noen tilfeller slå litt motsatt vei også, at man ekstra opptatt av å ta en etablert skalp, holdt jeg på å si, i et valg hvor det skjer en større omveltning, så vil man jage på noen av de store navnene som opposisjonen ønsker å slå ut, kan du si. Men i de fleste tilfeller så vil det dreie seg om en lavere prestisje og en hump i veien. Det for den som skal erstatte Theresa May, så vil det ikke være samme åpenbare fordel i det at man har vært der lenge, respektert av mange, har en tyngde og et navn. Så det i seg selv vil svekke partiet lokalt. Ja, når vi snakker om Theresa May, Øyvind, vi sa jo helt til å begynne at vi skulle snakke litt om sterke kvinner som forlater parlamentet, og du kan mene hva du vil om Theresa May og hennes tid som statsminister, den ble jo i sin helhet preget av brexit selvfølgelig, men en sterk dame er hun jo. Du har skrevet en bok om britiske statsministre sammen med Hans Olav Lahlum, og da rangerte du de britiske statsministerne. Er du i stand nå til å sette Theresa May inn på den lista? Jeg tror vi skal la historien virke litt når det gjelder hennes regjeringstid og måten hun håndterte brexit-spørsmålet på. Jeg tror man kan si at hun er høyere respektert nå enn hun var umiddelbart etter sin avgang. Det er helt, helt åpenbart. Det er flere som har tatt inn over seg hvor utrolig vanskelig den situasjonen var, og hvor uforsonlige motsetningene i partiet var, og hvor uløselig prosessen syntes å være, og at hun ble et offer for omstendighetene. Så det, jeg tror nok at tidens fylde taler i hennes favør når det gjelder statsministergjerningen. Og så tror jeg også at hennes virke som parlamentsrepresentant i alle disse årene er noe som inngir høy respekt, fordi hun har vært et parlamentsmedlem til fingerspissen og med stor og høy anseelse. Ja, vi skal vel skyte inn her at hun ble valgt inn i 1997. Så hun har sittet noen år, for å si det sånn. Hun har vært med en stund. Ja, og jeg må jo også være helt enig med deg at hun har jo holdt noen taler i parlamentet etter at hun gikk av som statsminister, som jo har vært helt glitrende, blant annet. Så tok hun jo Boris Johnson så ørene flagret under pandemien. Og det å ha kunnet runde av etter en regjeringstid, altså det var det forrige valget i 2019, var svært kaotisk. Det hadde hun blitt etterfulgt av Boris Johnson nok så kort tid før, og så stilte hun jo til valg og har tilbrakt disse 5 årene som en gjennomtenkt og klok backbencher, og det er jo en fin måte å runde av en parlamentskarriere på. Men du, flere som skal runde av, skal vi snakke om 3 Labour-damer som skal runde av også, som har sittet veldig lenge i parlamentet. Harriet Harman kalles altså The Mother of the House. Hun er den kvinnen som har sittet lengst i sammenheng i parlamentet. Så mens hun har sittet i parlamentet, så har det vært 7 statsministre, 8 Labour-ledere. Da hun ble valgt inn i 1982, så var det 97% menn i parlamentet. Labours gruppe bestod av 11 kvinner, i dag er det vel rundt 100 hvis jeg ikke helt tar feil. Og det er 35% kvinner i parlamentet, det er jo ikke all verdens det da, det burde jo vært 50, det er noe så. Men det er 2 andre kvinner her også, 2 andre sterke Labour-kvinner, Margaret Hodge og Margaret Beckett, som også går ut. Det er mye historie som nå går ut av døra etter hvert. Det er mye historie i de damene, det er det virkelig, og noe av det handler jo om framveksten av et mer mangfoldig parlament, altså et mer representativt parlament, hvor underhuset, som du sier, har fått langt flere kvinner og også blitt mer høyere minoritetsrepresentasjon og mer flerkulturelt og så videre. Men akkurat dette med kvinnenes sak blir jo veldig åpenbart for Harriet Harman, så har det vært den bærende profilen hele veien i hennes virke, at hun skal tale på vegne av alle kvinner, så å si, og spesielt venstresidens kvinner. Men det har nok vært en tidvis ganske tung bør å bære også i et meget maskulint miljø med helt horrible arbeidstider, lange kveldsdebatter, en institusjon som smått om senn, langt om lenge, har blitt mer familievennlig og mer kvinnevennlig, kan man kanskje si, enn det var da hun ankom. Og hun har også stått i så mange
politiske stormer internt i partiet, hvis man tar med seg hele dette tiåret forut for Tony Blairs lederskap, mens det var nær sagt tidvis borgerkrig mellom en ytre venstrefløy og en mer sentrumsorientert avdeling i partiet, og en veldig underlegenhet overfor Margaret Thatcher og høyrebølgen. En stormfull periode som for mange virker veldig, veldig fjern, som fjern fortid nå. Det minner jo nesten noe om det konservative partiet i dag, ja, det kan du, som du snakker om nå. Det kan du si, og man får jo noen erfaringer underveis da. Helt sikkert en del bittre erfaringer og en del sårskader underveis fra den typen debatter. Harmon er blant de ytterst få i partiet som kan si at hun har levd gjennom alt det der, og har det med seg i bagasjen. Og det gir jo en egen vekt også i det å vurdere hva som er gangbar politikk og gangbare folk i partiet, fordi hun har sett så mange komme og gå. Og hun er vel den eneste kvinne som da fungerte som Labour-leder også i et par, unnskyld, i et par perioder? Ja, hun har jo vært en slags sånn, har hatt dette nestledervervet også, ikke sant? Så mens det har vært lederkamp og uavklart hvor man skal videre, så har hun holdt tak i rattet så lenge. Og flere har jo spurt seg om ikke hun selv burde ha løpt linen fullt ut og forsøkt selv å bli leder for partiet. Og det er jo noe som Labour-folk ikke liker å minnes om, at de aldri har fått en kvinnelig partileder. Og det ble altså heller ikke Harmon. Men Margaret Beckett, hun var vel den første kvinne som var utenriksminister i Storbritannia, var hun ikke det? Under Tony Blair, og det er jo det er også virkelig en grand old lady som først var representert på, allerede på 70-tallet, og så var hun ute en valgperiode, og så har hun siden 1983 er det vel, vært kontinuerlig til stede. Hun har jo vært ganske stillfaren gjennom dette siste tiåret, ikke veldig mye til stede i offentlig debatt, men har tjent sin lokalbefolkning, sine velgere vel, og har også vært en viktig statsråd i Blair-epoken. Så dette her det er tungvektere som nå har kommet til reisens slutt. Da vi snakket sammen på forhånd, så nevnte du også Margaret Hodge, og hun har jo også vært en profilert politiker. Kan du fortelle litt om hennes karriere også? Hun har jo hatt London-politikk og Londons østkant som base, og har stått i noen utrolig heftige bataljer der. Det er jo en rolle hun deler med John Cruddas, som også går av ved dette valget, så vidt jeg kan huske. Men disse bataljene har jo da dreid seg også om den perioden hvor British National Party, det virkelig ytre høyre, hadde en raskt voksende oppslutning i disse delene av Londons østkant, og hvor hun har stått i veldig vanskelige debatter og nærkamper, og igjen med en kontakt med grasrota i partiet, som ellers en del i den politiske eliten bare styrer klar av. De er ikke med på den slags, men hun har gått tvers gjennom det med veldig integritet, og har kommet ut med hva skal man si, med ganske et sammenhengende sett med tanker om hva som er gangbar bypolitikk og hva som ikke er det, hva som er gangbar flerkulturell politikk og fordelingspolitikk og så videre. Hun er en stemme som mange lytter til fordi hun har våget å gå inn i debatter som andre ikke har vært med på, kan man si. Du, Øyvind, i Podbritannia så har vi vært veldig opptatt også av Skottland og Nord-Irland. Jeg lurer på om vi kan snakke litt om Skottland, for der går faktisk en person har varslet sin avgang som har vært gjest her i vår podcast Podbritannia, nemlig Alistair Jack, som da er minister for Skottland, og som har vært det hos flere statsminister faktisk. Han har overlevd lenge. Og også Douglas Ross, som er leder for de konservative i Skottland, har sagt at han ikke tar gjenvalg til parlamentet i London. Og det er vel ikke noe godt signal for de konservative i Skottland at to såpass profilerte politikere nå takker for seg i underhuset? Nei, det har du rett i. Alistair Jack er jo eksempel på en sånn politiker som har kommet inn i voksen alder, og i det konservative partiet så legger man da gjerne vekt på noen som har business-erfaring, ikke sant, og som har en liksom litt sånn hands-on tilnærming til både næringsliv og samfunnsliv, og han er en sånn type. Og nå synes han vel at han har spilt sin rolle som parlamentsmedlem, men enda vesentligere som statsråd for Skottland, og da er det på tide å
og tre tilbake. Og når man samtidig får får partilederen for de konservative av Skottland ut døra, så det klart at det en litt ugrei situasjon og en uavklart situasjon, og det kommer jo på et tidspunkt hvor så mye i skotsk politikk litt oppi luften. Man aner slutten på et sånt skotsk nasjonalist-hegemoni, men med litt foreløpig uavklarte ting som skal komme etterpå. En forventning om at Labour skal stå mye sterkere, men også med med mange nye kandidater fra Labour og et skifte som mange spent på hva vil innebære. Ja, det klart at når mange går så blir det jo rom for en fornyelse. Så, og det var det som skjedde da i 2010, da så mange fra Labour gikk ut. Cirka 100 som gikk ut den gangen da de så at det gikk mot et konservativ regjering igjen. Da det jo også en naturlig logikk hos en del av eliten i partiet, hvis man værer at et regjeringsskifte på vei, og man synes at man har stått sin tjenestetid, man har vært parlamentsmedlem, og etter hvert har man fått sjansen som statsråd, og nå har man på et vis gjennomført sitt virke. Da det jo et egnet tidspunkt også, fordi man kan dels hoppe før man blir dyttet, hvis man redd for å tape valget, men dels det også en god anledning for et generasjonsskifte i partiet, hvor nye kan komme til, som kan gå i lære på parlamentets bakre benker, og som så kan stå klar til mulige statsrådskandidater når man noen år lenger ned i løypa får regjeringsmakt igjen. Sånn var det i alle fall åpenbart en del som tenkte i 2010 fra Labour, og det kan nok være en del fra de konservative som også tenker sånn i denne omgangen. Men når vi snakker om 2010, Øyvind, det noen fra Labour som ble valgt inn da, som gjør seg bemerket nå? Det jo en pen gruppe som kom inn da, en pen liten flokk som kom inn da, og så har de siden blitt etterfulgt av flere som har kommet i 2015 og 2017, og som nå også står Keir Starmer nær. Men to gode eksempler. Den første Rachel Reeves, skyggefinansminister og åpenbar finansminister dersom det blir et regjeringsskifte. Hun var blant de som kom inn i 2010 og som har en svært høy stjerne i dag og som har bygget seg opp i løpet av disse 14 årene med opposisjon. Lisa Nandy et annet navn nordfra, veldig synlig skikkelse i partiet. Hun skyggeminister for internasjonal, altså for bistand og utvikling. Og en sterk konkurrent til Keir Starmer da han ble valgt som partileder? Det var hun, og har en slags, hun har en troverdighet i nord og blant vanlige folk, og dekker en veldig viktig fløy av partiet og dets velgermase, og har også en åpenbar stor framtid, og kommer også til å være en sentral statsråd hvis det blir et skifte. Så the grand old ladies, de etterfølges av nye som har kommet, og det etter hvert ganske åpenbart. Men det noen av de du har sett som har varslet sin avgang nå, som du har merket deg, som du synes nesten litt underlig at de allerede går av? Det jo flere i det konservative partiet som man tenker at de burde ikke være kommet til reisens slutt. De burde jo ha massevis å gi fremdeles. Said Javid et godt eksempel på det, med sentrale statsrådsposter, og så har han vært litt ut og inn og skubbet litt til side og sånn. Han har vært finansminister blant annet. Det har han, og helseminister var han vel en periode. En kort periode, ja. Ja, en kort periode. Det var mye rabalder som skjedde, spesielt knyttet til Boris Johnsons tid. Men han jo et eksempel på en kjempekapasitet, og en som burde ha mye å gi for partiet, men som muligvis har gått lei, rett og slett gått lei, eller ser at veien tilbake til reell politisk makt for lang, og da kan jeg like godt tre til side. Men av kjente personer som da står i fare faktisk for å miste setet sitt hvis det går så elendig som meningsmålingene tyder på, altså så elendig for de konservative, så har vi faktisk finansminister Jeremy Hunt. Han sitter jo ganske, han sitter jo ikke trygt. Heller ikke Michael Gove viser i hvert fall en sånn YouGov-måling som tar for seg alle setene. Og en som heller ikke sitter trygt, det altså Penny Mordaunt, som er en kompromisskandidat, og som ofte tippet som en etterfølger til Rishi Sunak. Og hvis hun da
går mister setet sitt, kan hun da heller ikke bli leder I det konservative partiet? Henger det sånn sammen? Det helt korrekt at alle reelle politiske verv kan føres tilbake til å være parlamentsmedlem. Slik at den som ønsker å bli enten statsråd eller å være partileder, må sørge for å være valgt til parlamentet. Og det med partileder jo et kjempeinteressant poeng, for det nytter ikke å være en slags sånn, en som frakoblet Westminster med lederpartiet. Nei, for å lede partiet, så skal du I praksis også være partiets parlamentariske leder. De to vervene ett og det samme, og det gjør jo situasjonen veldig delikat hvis man ser for seg at det partileder man skal bli. Mordant et veldig hett navn til å etterfølge Rishi Sunak hvis han går av etter et valgnederlag, men da må hun fordunder meg sørge for å være valgt først av alt, så aller helst skulle man jo da hatt et så sikkert sete som mulig slik at man slapp den bekymringen, men det ikke alle som så privilegiert. Da kan vi faktisk se for oss det scenario at hvis det går veldig dårlig med Rishi Sunak etter dette lokalvalget I 2. mai og det stilles mistillit mot ham, og han må gå, det vel kanskje ikke så mange som tror det, men hvis det teoretisk sett kan det jo skje, ikke sant? Og Penny Morden blir valgt, så kan hun bli sittende som statsminister kanskje bare I 2-3 måneder, og så blir det et nytt valg, og så mister hun setet sitt og forsvinner hun helt ut. Sikkert det at enhver sittende statsminister må være, åpenbart være parlamentsmedlem, men det må også den partileder som skal etterfølge Rishi Sunak. Så da må man sørge for å ha gjort det såpass godt I sin krets at man valgt medlem. Og det betyr også at I det konservative partiet, slik man har sett ved noen Labour-nederlag tidligere, at da må man forholde seg til at noen mulige lederkandidater kanskje har gått forsvunnet ut ved valget, rett og slett. Og da kan ikke de være etterfølger som partileder. Da måtte man eventuelt holdt an til et mulig suppleringsvalg hvor de kan vende tilbake, men I mellomtiden trenger man jo en leder, så det der en kinkig situasjon. Ja, eller velge kanskje noen sikrere seter, at de kunne skifte seter da, til et eller annet sikkert konservativt seter, for det jo noen av dem tross alt. Det det. De fleste konservative setene jo i sør, og I England utenfor storbyene, kan man si. I Labour så har jo ofte partilederen hatt en base i nord, ikke sant? I en av de litt mindre industribyene, gamle industribyene I nord. Men nå virker jo som storbyseter det aller sikreste for Labour. Så både Jeremy Corbyn og Keir Starmer jo I nordlige London, jo deres base, deres valgkretser. Så det også forskyver seg litt etter hvor partiet står sterkest. Men den som ønsker å være en del av eliten I partiet, trenger en sikker krets, helst en krets hvor man kommer til å vinne uansett om partiet gjør et godt eller dårlig valg. We shall never surrender. The pride in who we are is not a part of our past. It defines our present and our future. The people of Scotland have spoken. England, Scotland, Wales, Northern Ireland, together, taking us forward, unleashing the potential of the whole country. Order!